Jeg heter Lars Inge Myhre, er avdelingsleder for teknologi og industrifag. På Valdres videregående skole så tilbyr vi VG1 teknologi og industrifag, og VG2 arbeidsmaskiner og VG2 kjøretøy. På VG1 så har du tre programfag. Du har konstruksjons- og styringsteknikk, produksjon og tjenester, og produktivitet og kvalitetsstyring. Disse fagene er praktisk rettet og gir deg mye tid til praktisk læring både på verksted og i klasserom. På verksted så brukes det mye tid. Du lærer både å bruke dreiebenker og du lærer å sveise, for å nevne noe av det tradisjonelle arbeidet som hører til industrifaget. Nå lærer man også å programmere. Vi bruker Lego Mindstorm, og du lærer også å tegne i 3D og printe 3D-figurer. I tillegg til programfagene så har du fellesfagene engelsk, matte, naturfag og kroppsøving. I tillegg til programfagene så har du yrkesfaglig fordypning. Det faget gir deg muligheten til å være ute i bedrift og lære det å være i et yrke, stå i et yrke, og det gir deg muligheten til å velge flere retninger innenfor faget ditt, sånn at du gjør et grundig og godt valg når du skal velge retning på VG2. På VG2 så fortsetter programfagene spissa mot den retningen som du har valgt. I tillegg så fortsetter yrkesfaglig fordypning, som gir deg en mulighet til å være ute i bedrift, og i større grad enn du hadde på VG1. Så mye av læringen på VG2 foregår i verkstedene, både på skolen og ute i bedriftene. Du som søker deg til teknologi- og industrifag, du bør være teknisk interessert. Du bør være praktisk anlagt og like å jobbe på verksteder. Du bør like å reparere ting, og det å lage ting, konstruere ting av jern eller metall. Bedriftene i Valdres er flinke til å ta inn lærlinger. Det gir gode utsikter for læreplass om du starter på teknologi- og industrifag her ved Valdres videregående skole. Wow, Mathias, hva skal vi gjøre nå? Så nå skal vi gå og besøke Tip A da, se hva de driver med. Er det i gang? Her er det full action. Da befinner vi oss inne på Tip A-klasserommet. Ja, vi driver og skal programmere en robot til å kjøre en rekning. Nei, dere har sånn på PC. Ja, hva er den her du har i hånda? Hva er det for noe? Er det Paint Pro? Ja, jeg tror det. Ja, vi skal koble den på bilen, så er det den som styrer den. Ja, ok. Ja, hva er det her på? Det der? Lego Mindstorm. Ok, det er det du brukte å programmere? Ja. Nice. Hva gjør den her? Han går rundt. Oi. Da tror jeg at vi skal la de gutta her få... Jeg tror vi skal la de gutta her få avslutte i fred, så skal vi ta vår ferd videre. Herregud, hvis jeg blir her noe lenger, så begynner jeg å leke med Legoen selv. Ja, da får vi gå da. Ja. Ja, Mathias, hvor er vi nå da? Nei, jeg vet det nærmere ikke. Hvor er vi nå, Jonas? Nei, nå skal vi bare se på litt matematiske formler, ja. Sånn du kan se her. Kødda! Vi er på Valdres videregående
Verste! Og du ser her er masse lastebiler og biler og sveising og skruing av kjøretøy. Jeg håper ikke elever er det du skal prate med nå. Vi skal snakke med TIFF-elevene. Spennende. Tidligere kjent som TIFF. Ja, men nå er det TIFF. Nå kjent som TIFF. Prøv å finne noen elever som vi kan spørre litt spørsmål om. Jeg er litt nysgjerrig på den der lastebilen. Hvilken rolle den spiller her? Halla! Kan vi stille noen spørsmål? Ja. Vi lurer litt først og fremst på hva er det den lastebilen gjør her? Nei, si det. Det aner vi ikke. Ja, men hva jobber du med nå da? Nei, jeg finner en lekkasje. Åja, det er en lekkasje? Ja. Så du prøver å finne det, eller prøver å se om det er en lekkasje? Ikke lekkasje. Ok, skjønner. Hvor er det man sjekker olje her? Det er jo der da. Det er jo helt ting. Åja, jeg så helt feil jeg. Er det en vanlig motor i en vanlig bil? Nei, det er til lastebil. Det er til lastebil, ja. Ok, for jeg synes den var veldig svær. Herregud, nå føler jeg meg... Jeg har veldig lite kunnskap innenfor feltet, merker jeg nå. Ja, det merker jeg også. Kom igjen, da. Har dere lyst til å svare? Noen kjappe spørsmål. Kommer han på hva? Ja, det er... Hva er det du jobber med nå? Nå sjekket de akkurat frostveske. Ja. Er frostvesken bra? Den er god. Ja, men det er bra. Ja, ja. Hva var det som fikk dere til å valge til å velge den linjen her? Nei, jeg har alltid vært interessert i bil. Ja, så bra. Du får brukt kunnskapene dine. Ja, jo. Må man ha en viss forkunnskap om bil for å være god i faget? Eller er det sånn litt spontant? Nei, du kommer hit for å lære, da. Ja, så det er sant. Du lærer jo det du driver med. Du må ikke kunne noe fra før. Det er en fordel å vite forskjell på brems og klutsj. Ja, det er en fordel. Det er bra. Det er alltid fordel å vite hva du gjør, men du kommer jo for å lære. Vet dere noe om lastebilen? Hvorfor den er her? Nei, det vet jeg ikke noe om. Er det liksom bare et mysterium det, for alle som er her? Ja. Hva er det her for noe? Fjernlys. Blinklys venstre og høyre, og så vi er bare kontrar litt. Ja, det er sånn kobling. Birker eller birker ikke, men vi kontrar lyser noen bilder. Ja, kult. Øvingstavle. Det er øvingstavle, ja. Ja, skjønner. Det viser litt sånn koblingen til bilen og lys og system og sånn. Kult. Du er læreren her, ikke sant? Nei, jeg er elev. Er du det? Nei. Det er ikke noe. Nå må vi spørre om. Ok. Ja. Vi lurer, lastebilen er et mysterium for oss. For hvem, hva er det den gjør? Den lastebilen den bruker vi til undervisning. For når du går her på kjøretøy, da kan du gå ut som lastebilmekaniker. Lærling som lastbilmekaniker, bilmekaniker, el- og motorsykkelmekanikerfaget, reservedelsfaget kan du gå ut i lære i, hjulutrustning kan du gå ut i. Så det er mange forskjellige linjer, motormekaniker, ren motormekanisk på bil, spesielt båter og sånt nå, kan du gå ut i lære etter å ha gått her. Og derfor så har vi denne lastebilen til at elever skal lære å skru på lastebil. Er det mye pøbelstreker her? Ja. Blant elever så er det ganske rolig. Ja. Det er snille og greie å ha med å gjøre, som generelt annen ungdom. Bilene her er ikke bare for å lære, det er faktisk folk som kommer med bilene sine for å få de fikset, liksom. Ja. Er det mye teori, eller er det mest ute i praktisk arbeid, liksom? Det er noe teori i hus med programfag, men vi er også heldige at her har vi klasserom rett over her. Så da har vi gjerne litt teori der, og så går vi hit, og så viser vi det praktisk, og så er det kanskje oppe til klasserommet, og så er det opp og ned. Så det er en fin mix på det. Bytting. Ja. Man kan gå opp og ned flere ganger i løpet av en time, liksom? Ja, det gjør vi. Og da blir det litt mer variasjon i undervisningen, altså. Ja, ikke så kjedelig med bedre teori, ja. Har du lyst til å svare på noen spørsmål? Ja, jeg kan jo det. Ja. Kjempebra. Ok, hva driver du med her? Jeg driver og lodder med et juletre. Åja, det er et juletre, ja. Yes. Men hva er det der liksom? Hva er det for noe? Nei, det er jo... Selvfølgelig, det er jo et juletre, men vi skal jo lære hvordan å koble til. Men skal det lyse opp, liksom? Ja, det skal lyse opp til slutt, ja. For det er jo ikke et juletre. Det er jo noen metallgreier som er formet til juletre. Men hva kalles den lille boden her da? Hvorfor sitter du akkurat her akkurat nå, ikke ute med de andre? Nei, det er jo fordi dette er en loddestasjon da. Ok. Og så skal man liksom være litt rolig og avslappe når man driver med dette. Man skal egentlig ikke stresse. Ja, da snakker vi med en ung kekk her som heter Oliver. Og du er da en av de yngste på linja, er det ikke det? Ja. Yngste i klassen. Hvor gammel er du? 17. Men det er vel noen som er litt yngre, men jeg er vel en av de yngste. Ja, du er en av de yngste, ja. Hva er det du driver og jobber med nå? Hva er dette for noe?
nå har vi fikset den der kontakten her. Festet den der på nytt? Ja, så inni her sitter en stag, altså en stag som går til den andre, for at den flytter seg. Jeg måtte ha hele dashboardet for å komme til. Er dette en bil til en person du fikser på, eller er det bare en skrapebil? Det er til flyklubben. Flyklubben, ja? Ja, ok, skjønner du. Bruken som en brøytebil. Ja, men da så. Ja, det var spennende. Åh, vi har lært så mye om dette faget her. Ja, TIFF, som tidligere var kjent som TIP. Men nå lurer på om vi må komme oss til neste linje og se hvordan skjer det, hvordan det er der. Ja, sett i gang da, så kjører vi bort til neste linje. Ja, jeg skal bare finne ut hva som er brems og hva som er klørt først.